Bak deg har du et litt spesielt bygg. Hva er det for noe? Det er Haftonbygningen, som vi kaller det. Det var våningshuset på garen Hafton på Leirskogen. Og det bygget ble oppført i 1763. Og taket ned og oppført på nytt her på Valdres Folkemuseum i 1923. Så det har jo vært her i mange år og har vært et blikkfang til de fleste som har kommet hit. Ved det at det er et stort og flott hus, og det har svalgang både i første og andre etasje. Og det har noen dekorasjoner på stolper ved inngangspartiet. Og de dekorasjonene er veldig spesielle og veldig interessante. Det er samme dekorasjoner som man kan finne i Asia. Så dette er noe som har vandret gjennom mange land og i mange generasjoner, og også er her på museet i tillegg. Nå sitter du i høysetet i Haftonbygningen. Der har slekta di sittet før. Her har jeg sittet i flere generasjoner. Og han Ole Hafton, som fikk oppført denne bygningen, han var ingen smågutt. For han ville ha det stort og fint. Og bygningen er jo staselig. Og jeg er veldig begeistret for disse blyinnfatta glaset, som måtte ha kostet en formue den gangen huset ble bygd i 1763. Og så får jeg legge til det at jeg tror egentlig at han var en snobb med. Fordi at han hyret en kunstner til å dekorere, og det står over på hustavla over inngangsdøret. Jeg, Ole Hafton, har vel kåset denne maling i det år 1779. Og det er ganske fine dekorasjoner, det vi kaller for kineserier, inspirert av kinesisk kunst. Bort på bordet så ligger det en svarte bok. Og så er det en bibel jeg snakker om i tilknytning til huset her også. Kan du fortelle om det? Ja, han, Ole Hafton, han hadde svarte boken, og han gjorde seg nytte til den da han skulle få oppført dette huset, for da fikk han temmerstokkene inn på gardstunet sitt i løpet av en natt. Og det var på grunn til svarte boken. Han var aldri så utkjørt selv, men temmeret var der. Og da han i guttvaksin alder oppdaget det at det var en ung enke i Årdal, så kvidde han seg ikke for å spørre henne om hun ville bli kjæringen hans. Og hun hadde Bibelen. Hun kunne lese og skrive så tidlig som på slutten til 1700-tallet. De hadde nok et bra ekteskap, de fikk flere unger. Og hun som hadde Bibelen, hun hadde skrevet noe på den ledige siden i Bibelen. Hun hadde mistet noen unger. I løpet av ett år døde det først en liten jente på 4 år. Hun heter Anne. Og for året var omme så døde hun Andrea. Hun var bare 2 år. Og dette var sårt og vondt for en mor. Denne Bibelen, den har ført slekten min nå i mange generasjoner, for jeg faktisk blant de mange som er 6. generasjon etter Ole Hafton og Anne Margrethe Moland Onstad Hafton.